kilometer. Ja, det sterk om dagen. Det mye. Har du hørt med han der først? Det var dårlig. Nei, nei. Har du noen timer deg? Ikke nå. Sovefronten, her over.
Nei, sorry, det sånn. Gira, vi må gå videre. Jeg blir forbannet hvis jeg ikke går videre. Jeg drømte i natt at jeg vant prologen.